Og Alma, hun er en haldenstøver, akkurat sånn som disse to her. Og denne rasen oppstod i Østfold så langt tilbake som i 1860. Men i dag så er dette en trua hunderase. Raymond, hva er en haldenstøver egentlig? Haldenstøver er en av de tre norske harhunderasene. En støver, som du sier i navnet, en løs på drevet halsende hund, som brukes til jakt på hare og rev og eventuelt gaupe. Det å være drivende halsende, hva betyr det? Det betyr at det er en hund som forfølger det viltet du vil han skal følge etter mens han gir los, altså at den bjeffer. Da skal du på bakgrunn av avstanden den har til det dyret han jager kunne si noe om hvor nærme den er dyret. Da. Så hvis det er sånn at hunden har synskontakt med haren, så er det veldig tett los, nesten så han skriker. Og hvis han da mister sporet etter hvert og blir lenger bak, så blir det lengre mellom hvert bjeff. Da. Nå hører du bjeffingen der borte, og så prøver du å avskjære haren eller vente til den kommer tilbake. Ja. Det er ikke så mange igjen av deg. Nei. Det er den minste harhundrasen av de norske. Så det blir født mellom 1 og 3 kull i året. Det betyr at det er kanskje ikke mer enn 150 hunder igjen eller noe, da? Nei, noe sånt. Det blir jo et kull da, som er kanskje på 57 valper, da. Så lever de jo 10, 11, 12 år, og da er du rundt det tallet der. Rasen haldenstøver oppstod trolig i Østfold på første del av 1800-tallet. Opprinnelsen antas å være en lokal støver fra Østfold-traktene, som i forrige århundre ble krysset med Harrier, Foxhound og sannsynligvis Beagle. I 1931 feide en hundepest over Østfold, og rasen bukket nesten under. Oscar H. Nylende fra Skjeberg jobbet etter dette målbevisst med avl, og klarte heldigvis å redde haldenstøverens eksistens. Men hva kan vi gjøre da for å bevare denne rasen her? Nei, det er jo å få dem som er interessert i å drive med hare hunder og hare jakt til å velge norske raser når de kan det. Det er jo norsk kulturarv det her også, må si det. Hvordan trener du en haldenstøver til å bli en god jakthund? Ja, nei, det er å være mye i skogen, sånn at den blir skogsvant. Og etter hvert at du oppsøker områder hvor du vet det finnes hare eller rev i nærheten, sånn at den kan komme inn på sporet av det og lære seg å utrede det. Da. Du slenger den. Og Alma på farmen er jo fortsatt en liten kvalp. Bør deltageren ta med i skogen og bare slippe litt fri der, da? Ja, det er bare fint, det, sånn at den vender seg til at det ikke er noe farlig rundt omkring. Og etter hvert som man blir eldre, så vil du jo se det på hodet også, at da er jeg jo veldig interessert når jeg finner en god lukt. Da. Da ser du liksom at nesa går i bakken og halen begynner å gå. Ja, for instinktet er jo her. Ja da, det er det. En hare hopper jo rundt hele natta, så hun vil jo bruke lang tid på å følge hele det sporet. Men etter hvert som den blir mer erfaren, så vet de kanskje at her er det mye ringing, så da kan jeg ta en snarvei rundt da, for å finne utsporet. Det skal mye trening til for å få en god jakthund. Og mange hundeeiere tar også jaktprøver for å få vurdert kvaliteter ved hunden sin. Haldenstøveren har også en egen raseklubb som jobber målbevisst for å bevare rasen. Og for at det skal bli et naturlig valg å velge norsk når man skal anskaffe seg harehund.